諦めんだよ。諦めんなお前。Oh my god, achievement unlocked. Hvor det? What? For å starte på nytt? Jeg får starte på nytt, sikkert. Tenk på det. Ja, så nå har jeg fått spilt i 10 minutter, fått 6 achievements. Det er, sånn det er et bra spill. Jeg har spilt det så vidt. Så vidt? Så vidt. Du vet hva som skjer nå, du vet at han dør. Jeg vet egentlig ingenting om å spille. Jeg vet at det er Nero. Er det Nero? Det er Nero. Jeg hørte at han var den verste jævlen, ja. Ja. Han satt sin egen by på, i brand og sånt. Ja, men verre enn det. Verre enn det også? Det blir ikke mye verre enn det. Jeg hørte, jeg tror det var han som bare, han så en eller annen dude på gata eller noe. Aha. Og så ble han bare helt struck av hvor pen han synes han var. Så sa han bare til undershottene sine sånn der, gjør han til en kvinne. Hæ? Gjør han til en kvinne? Ja, så hadde de bare grabba han og bare mutilate han? Ja, og bare gjort han til bitchen hans. Altså. Wow. Og det er bokstavlig talt det verste jeg har hørt. Nei, wow. Ja, det han virker så nærlig jeg så det spillet her. Vel? Fuck han. Kan drepe han. Jeg tror vi jobber for han. For han? Jeg tror han spiller jo som en gladiator eller noe. Åja, men du vil ikke jobbe for han liksom? Jeg vet ikke hva. Jeg har som sagt bare spilt i 10 minutter. Er det sånn overnaturlig ting? Noen som er her. Kan du mye om romerske... Historie? Antikken. Antikken? Jeg kan noe. Kan noe, det er bra. Jeg husker ikke noe av det her. Meteorregn. Ja, så hvem er de her da? Hvem er det som angriper? Er det bare... Det er vel han du er da? Det er bare han som står og jeg angriper. Slenger sånne fireballs. Ja, vi spiller sånn... Gud. Åh, midt i trinne. Det er bare sånne barbarer. Ja, kult. Ah, brutal. Yeah. Centurion. Åh, oh, det er sikkert cheap ut den title screenen. Ja, de hadde brukt alt budsjettet på fans. Så de måtte lage den i Movie Maker. Nå er vi i gang. Ja, ok. Nå spiller jeg. Du spiller nå? Ja. Det gjør du ikke. Hands free. Ja, det er et sånt spill. Oh, wow, han hadde heftig sånn der kost på hodet han til høyre. Det er bare en tynn liten dritt. Tror du det er distinksjonene deres? Ja, jeg tror, og jeg tror fienden har liksom sånn der, de får 1000 poeng hvis de kutter av den. Yep. Den tynne stilken. Ok, så nå, nå spiller du. Nå er jeg i control. Men egentlig ikke. Jeg må A for å deflekte attacks. Ja, det er viktig. Y for å push. Push it. Hva er det du tenker for? For egentlig ikke gjøre noe annet. Og X for sword attack. Kan ikke gjøre annet. Nå er han klar. Then again, health regen perk har jeg fått nå. Ja, det er bra det. Åh, vent, har jeg allerede... Så siden jeg spilte litt sist, så fikk jeg, da fikk jeg den til høyre der. Nå, ok, execute. Og så Y. Ja, så dette er sånn quick time. Og så X. Quick times, ja, det er masse quick times. Wow, god, det er mye informasjon, ass. Ja, hva har skjedd nå? Ok. Kom igjen, da. Ja. Ok, nå spiller jeg. Ok, kult. Nå har jeg lært alle tingene bra nok. Ser bra ut, da. Ja, ser dritt bra ut. Ser så bra ut. Jeg dytter de litt. Dytter litt på han. Det er viktig. Jeg har en liten execution på han fyren her. Åja, nei, så jeg må gjøre det som står. Ja. Akkurat, hvordan var det jeg deflektet? Det var... Han grep mot han, da, jeg minste. Gider du? Æh! Åh, men. Åh, rett i magen. Han er brutal, ass. Ja, det er brutal. Føles digg. Det var ikke sånn han døde med en gang. Når jeg... Han ligger i Syrien fortsatt og lever. Ja, det, han ser ikke døde. Broren sin død. Jeg tar XP, da. Jeg kan ikke gjøre noe. Nå er jeg litt bedre. Hva gjør XP? Da får jeg mer XP per execution. Ja, og det bruker du til. Level up abilities, tror jeg. I don't know. Jeg tror vi har en hel menu of shit. Oh, oh. Her kan vi gå til gladiator mode. Somehow. Der. Midt i spillet? Nei. Hero. Executions. Her kan vi level up. Mm. So many things to level up. So little time. So we're back. Er det sånn hver gang du skal execute det at du trykker grønn og så blå? Nei, der fikk jeg bare trykke grønn. Eller gul. Gul. Ah, shit. Damn. Hei, se på de. Her kommer de. De er bare sånn her copy-paste. Ja, de er bare... Sykt copy-paste.
Alright, here you go. Kan jeg løpe? Har jeg en sprint button? Oh god, der den. Skulle tank. Vi tar det backlines. Ja, det det viktigste å ta. You're dead now. Ja, det var egentlig knapp for å trekke ut sverdet. Så de stigene kom bare nedenfra. Det under eller hva? Ja, der! Så det! Hæ? Åh! Oh, damn! Det var den mest bestemte stigesparkingen jeg har sett noen gang. Nez. Slash his throat. Slash his throat, boy. Do it. Og han bare, well. Han så helt dopa ut. Sånn. Ja, de er sikkert det også. De har shashins. Ja, de har tatt sånn sopp. Soppet hele gjengen. Du må sparke den stigen. Eller så bare keep it coming. Ja, ja. Nå skal jeg prøve noe annet her. Keep it coming. Skal jeg prøve å... Rank. Prøve double execution, hæ? Det litt kul i det. Yeah! Jeg liker det. Du liker stilen? Spark stigen. Ja, gameplay ser ganske bra ut det. Så det er kult når du... Det er litt sånn... som i Arkham-spillene. Men jeg lurer på om hele spillet er sånn her, om det er noen andre segments, eller bare fights på fights på fights. Mm, ja, det kan, eller det kan være litt... bummer. Du vil ha litt sånne der pauser hvor du solver puzzles og sånn. Ja. Der er jeg blocked! Nice! Jeg lærer det også. Nice! Nice! That's feel good. Ja, det er ikke så... Ikke så digg. Må du sånn heal det. Ja. Step. Alright! Severing of daddy perks. Ja, yeah, ja. Yeah. Skikkelig 300 da. Ja. Slow-mo. LB. Fire volley. Volley? Åja, ah, kan jeg gi... Ja. Så jeg LB kan gi... for å serve. Hvordan treffet ingen av sine egne der? Det var amazing. De satt med skjold. Så vi kan gi commands til mine troops. Så jeg guess vi er en kind of general type character. Ok, ja. Så det er litt sånn strategi. Å, oh, ja, her kommer de. Kom igjen, lenge. Gammel! Det er greit med å løpe sånn, ass. Jeg trenger ikke å bry meg om det. Ja. Der er vi fyren igjen. Der har vi den. Han har den intakt, den kosten. Er han sjefen vår? Kjem vi tilbake til. Du, han kompisen er så wasted. Du må hjelpe ham opp. Få han hjem. Thanks, guys. Dere er de beste vennene. Se så sur han er. Secure Palace Gate. Skal du ikke si noe? Det er en mission. Han har også en strategy game. Form a line. Ja. Da har jeg gjort det. Jeg lærer jo ikke noe av det her. Oh shit, first person shooter. Åh, dette her er ikke gøy. Alright. Det minner om sånne der de kjipe delene i Ratchet & Clank. Da kan jeg spille med mus dette her. Ja, det må du gjøre. Nå er det skjult på. Så er det en del du styrer med iPaden. Hæ? Ja, exploding barrels. Ja, give me them barrels. Åh, der grillet du den egen. Ja, jeg gjorde det. Men det er the needs of the many. I en case. Ok. Ikke la han... Du må ikke bruke han. Kom igjen, brenn. De til venstre, hva skjer med de? Er de snille? Det er høyre. Det er høyre, ja. De der nede, men de bare står og loker. Kan ikke treffe engang. Ok. Men det er bra at ingen tenker på å ta meg her oppe, da. Det er bra, men... ja, du brukte safe. Brukte du det der? R for fire Wally. Å, nå er jeg bare plutselig keyboard commands. Ja, ok. Ikke glem Wally. Hva var det? Var det? Hvor kom Wally inn? Pilen. Hvor er Wally? Den svær volleyballen er fra himmelen. Nå farer jeg en Wally inn i mine egne folk. Oi, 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 oi. Ja, det er her det skjer. Deres Wallys vil... Blot out the sun. See you later, boys. Ja. Fireworks. Faen. Hvorfor gir de seg ikke? De skjønner jo at dette ikke fungerer. Keeps coming. Jeg la mushroom people hele gjengen. Du, den der svære driten bort til venstre der. Der er. Åh, digg. Alle penger. Gotta just watch it explode. Yeah. Yeah, yeah. Digg. Det burde være bare sånn huge pile of people her. Ja. De er flinke til å dra unna likene, vet du. Ellers så blir man syk. Ja. Hver gang jeg ser til siden, så kommer det en sånn gjeng med menn i en suit, så bare drar de vekk. Sånn, damn. Skal se litt nyere nå. Ja, det er jeg må treffe surgically. It's a van! Catapult! Hadde det vært en greie, tror du? Hvis man kunne reise i tid, bare dra tilbake og høste organene til urfolk. Ja, det er vel nice, men ødelegger ikke det. Oh god. The present. Ja, men si at de ikke gjør det, da. Ja, yeah, get out of there! Du må skyte de. Var det greia, skulle du? Nei, det måtte skje, var det ikke? Ja, det måtte sikkert skje. Sikkert.
Nei, det mer, det like umoralsk å kødde med noen som levde for 2000 år siden? Det fucker jo opp fremtiden da. Nei, drit i det. Drit i det. Da det fortsatt umoralsk. Ja, jeg synes det. Nå må jeg gjøre dette her, by the way. Jeg har ikke peiling engang. Nå må jeg lære om skill upgrades. Ok. Skal vi ha litt mer health? Følg med people, dette blir gøy. Litt mer focus. Litt mer combat. Inventory capacity. A little bit of combat in your face. Purchase med valor, eller purchase with gold? I don't know, here we go. Litt av begge deler. Hva er denne knappen her? Kan jeg betale disse varene med valor, og resten med gold? Sånn, ok. Jeg vil gjerne de på en separat kvittering. Litt mer story. Det alt jeg vil ha. Men han? Hans conjoined twin. Han har sånn face på ryggen. Do it! Alright, show me the vaults. Hvilken criminal guy han her da? Hvor er han? Han er ikke chosen by the gods. Er det ikke han som eskorter deg? Er det en egen knapp for å gjøre det her? Yeah, fucking! Jeg digger sant. Jeg digger også å ha en egen knapp for å legge bort sverdet. Ja, det føles veldig bra. Åh, en knapp for det her også. Bæsje. Ja, kom inn! Han begynner å bli litt redd av Nero. Robert De Niro. Ok, Robert Nero, kom igjen. Du skal inn i en... ja, la meg åpne døren for deg, my emperor. My liege. Det var det han slet med, åpne døren. Oi, her er det jo. Hvem er disse? Bare sånn fire folk kom seg inn. Ok, XP. Nå skal jeg bare badasse de. Fuck dem. Jeg er med. Dun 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 dun. Hva? Disrupt enemies from dodging. Ja, du gjorde det i stedet. Kom igjen, disrupt. Det var kanskje det som var disrupting. Nei, men jeg parryer like I'm master nå. Du er god. Ja, med min hjelp kan du bli den beste. Stab through the throat, and you are to blame. Så som du gjorde vondt da. Ja, det gjorde du nok. Hvem skulle du tro det? God, jeg må bytte mode. Ja. Så får du bare litt liv. Åh, men to gamer siden der. Ja, det er kult. Kan du kaffe de beina, eller er det bare armen? Sikkert beina, men det virket ikke som hodet var... Se der, ja. Trine, altså. Han er ikke der, nei! Hvordan er ikke han? Finish him off. Kanten på skjoldet rett i Trine. Det feels really good. Ja, så bra. 10 av 10. 10 av 10. Å, nice. For a gory game. Var det opp i revva og ut av brystet hans? Opp gjennom revva? Oh god. Det kunne vært det, da. Bare... Shit! Slice loop. Poopen hans opp i hjertet hans. Nå tar jeg begge to. Ja? På en gang? Nei, bare en av gangen. Og må fortsatt punche han inn i siden med skjoldet. Der, nå. Du, han har ikke noe våpen. Han er defenseless, oh god. Disarm prisoner. Nei, du har rett. Det der var det drevet han dodget. Jævlig. Kom igjen! Det blir litt mye å gjøre dette på hver fiende. Fett. Er det det? Jeg skulle ønske at du bare kunne slice noen av de... Ja, jeg kan vel det da, men jeg velger jo, men jeg regner at... Han er jo bossen. Ornett. Er det en spesiell knapp for å gå inn i sånne her ting? For å... ja. Det velger jeg selv. Ja, du når du kommer sånne her skull over dem. Men jeg tenker at det liksom er... Du får sånne her expert chain og sånt. Ja, det er kult. Kombo! Kom igjen! Det er ganske rart han løp, så han pupa i buksa. Han bruker hele tiden. Kom igjen da! Leash! Kom igjen da. Vi går opp her. Ja. Opp til den blødende staten. Han løp litt rart også, han her. Eller var det han du mente? Nei, jeg mente Nero. Løper han her rart. Kill the barbarian warlord. Er han warlord? Han gidder ikke at han ordentlig våpen engang. Så fuck det. Hvorfor er warlord? Men han har explosives. Nero? Du stod bra til der. Nero, han der? Ja, men Nero døde han der. Burning hammer. Åja, sikkert ikke. B to evade. Ikke glem. Never forget. Det ser kult ut da. Day Nero died. Damn, det ser bra ut. Jeg liker lyset fra flammen og... Skikkelig showdown. Ja, det var skikkelig showdown. Obi-Wan står på andre siden der.
No! Come on, bitch. Take it. Perfect quick attack. Du er god. Dytt han inn i flammene. Kom igjen. Feel no pain. Inn i veggen. Hva er det for noe? En divan? Der ligger han og blir matet druer, sikkert. Av han boytoyen sin. Horrible. Han ligger, burde vært main character. Han, ja. Han ligger bare og blir teabagget av han. Yeah! Og den gikk ut av revet hans.